Først jeg fikk beskjed om da vi der ble hentet for, på flyplassen, det var bare sånn, ja, nå må du passe på at du ikke ødelegger dette, for du finner ikke noe bedre enn Morten. Vi har snakket om å finne the right moment. Og ja, jeg må bare spørre Andrea Sveinsdottir. Har du lyst til å bli kjæresten min? Hvordan har hjemkomsten vært? Det har vært hektisk. Jeg har jo, da jeg kom hjem, så hadde jeg en ny leilighet. Så kom du, og da har det jo vært hektisk da også. Men har dere lagt merke til noen uvaner hos hverandre som dere kanskje misliker litt? Jeg har ikke noe enda. Nei. Men det kommer sikkert. Ja det kommer. Ja. Kan du advare en mot noe som kommer da? Det litt distre. Ja. Kan gå og snakke i telefonen og lure på hvor telefonen ligger hen. Og men sånn gjør jeg ta håndsål på tannbørsten og litt sånn. Det har jeg gjort en gang. Ja, ja. Hva har du tatt på tannbørsten? Håndsåpe, jeg bare gjorde sånn tsch, uten å tenke meg om. Jeg var helt i andre tanker, så jeg litt sånn surret. Hvordan tror du det kommer til å gå, Andrea? Nei, altså, jeg jo litt sånn selv, så det kan jo bli veldig interessant. Ja, men det ikke så ille at jeg tar håndsåpe på tannbørsten. Nei, det skjedde bare en gang nå. Og jeg skjønte det jeg gjorde, at det her er jo feil. Åh, dette kan bli gøy. Ja.